Du vet at du har lagt så mye arbeid inn, ikke sant? Du vet at du har trent såpass mye, så det er ikke noe som du burde være bekymret over. Det er akkurat som en eksamen, ikke sant? Hvis du har lest godt på universitetet, du har forberedt deg godt, vært på alle seminarer, forelesninger, ok, da er du klar for eksamen. Men hvis ikke du har gjort det, da stresser du enda mer, ikke sant? Velkommen til Sørpod sin podcast. I mitt navn er Per Steffen Hagen, og jeg er daglig leder og eier av Sørporten. Og gjesten min i dag er Mindaugas. To ganger norgesmester i boksing, to ganger skandinavisk mester i boksing, og nå kvalifiserer seg til OL 2021. Det stemmer. Stemmer det? Det stemmer. 2021. Spent? Det skulle være 2020, men nå blir det 2021. Ja. Og tid kom interessen for boksing? Det kom i 2012. Under OL i London. Jeg drev med thai-boksing da. Og så jeg på OL på TV, liksom, sammen med familien. Og så jeg hvordan de boksa. Og så tenkte jeg, jeg kan være der en dag. Jeg kan prøve meg, jeg kan teste det ut. Jeg ser mange sånne unge nå i tiden, sånn som på din alder. De var litt mer på mixed martial arts og UFC og diverse, men det var boksing som falt for deg. Jeg var veldig interessert i mixed martial arts. Egentlig lidenskap for kampsport startet med judo. Og jeg blir best i judo, og så blant unger, ikke sant? Ja. Og så startet jeg med thai-boksing. Ja. Var du høyt opp der også? Ja. Jeg gikk mange kamper i thai-boksing. Jeg gikk proffkamp i Thailand også. Gjorde du det? Så ja, det var veldig greit. Kjørte på. Og så, ja, det ble bare sånn at jeg hadde lyst til å prøve boksing. Og var det noen du så opp til mens du boksa? Ikke i begynnelsen. Nei. Ikke i begynnelsen. Faktisk, jeg var veldig skeptisk til boksing i begynnelsen. Ja. Jeg tenkte, ja, boksing er farlig, boksing er veldig skadelig for hodet og hjernen, ikke sant? Men jeg bare fant veldig fort ut at det passer akkurat for meg. Jeg har jo vært med deg på bokstrening. Jeg merkte jo selv å vanske det. For jeg har jo stått hjemme og stått på sekk og det verste sånne ting, ikke vel? Men når du først kommer og skal prøve å spare med noen, som ikke du har gjort før, og annerledes alt det, at du plutselig begynner å tenke på bevegelse og holde avstand og... De som ikke har forståelse for kampsport og boksing, de tror at det handler om kraft og fysikk, ikke sant? Men det handler mye om presisjon og kontroll. Nei, jeg vil liksom påstå at det er bare litt sjakk, liksom, på en måte. Stemmer. Og tenke liksom også, for når vi bokser med noen, så ser du, du gjenkjenner bevegelse, kanskje? Også. Stemmer. Ja. Man skal ha kontroll, man skal ha teknikk. Det er jo noe av det viktigste, ikke sant? Ja. Du er en litt spesiell stil, vil jeg påstå. Jeg har det. Den skiller seg ut fra mange andre, når jeg ser på det. Ja. Du er veldig low stil, og veldig... Ja, du er lang, og... Ja, jeg holder min fysikk, ikke sant? Ja. Fordi forskjellige fysikk tilpasser forskjellige stiler, ikke sant? Så det er jo... Jeg kan ikke bokse som Mark Tyson. Det passer ikke for meg å gå inn og så bare slåss. Nei. Så det beste er for meg å bare holde de langt vekk, og så kontrer de, straffer de på feil. Og nummer én ting for meg er jo å beskytte meg. Ja. Forsvar. Og du snakket jo om at nå er du blitt beita som en... Ja. Ja. Jeg har blitt ranket i verden nå. Så å være på rankingen i hele verden, det er jo stort. I din vektklasse? I min vektklasse, ja. Ja. Så det er ikke alle som blir med. Vi har jo tusenvis og flere hundre tusen av boksere som er på mitt nivå, faktisk. Men og du var på plass? Jeg var på 37. plass. Ja. Ja, av 40. 40, ja. Ja. Og nå skal du gå mot en som er nummer én. Nummer én, i verdensrankingen, og så er han verdensmester i 2019. Ja. Han er fra Russland. Jeg vant mot europamester første kamp da jeg var på OL-kvalifisering. Og han var flere ganger europamester, og så han er proff. 12 kamper, 0 tap, så 12 seier. Spent på den kampen? Jeg er spent på den kampen, men jeg bryr meg ikke så mye. Nei, for han, du vil jo tro at han vil jo være kanskje undervurdere deg nå når kampen kommer, hvis han ser på... Du kan ha forskjellige ting, du kan lese papiret som du vil, ikke sant? Men når du går i boksekamp, det er mange ting som avgjør. Det kan være at man har en dårlig dag, og en underdog kan slå en som er den beste. Og hva gjør du for noe for å forberede deg til sånn kamp som dette? Akkurat som alle de andre kampene. Fordi hver eneste kamp i boksing er utrolig viktig. Ja. Du må ikke overvurdere og ikke undervurdere. Er det noen sånn ritual du gjør rett før kampen? Ja, jeg har ritualer. Jeg har forberedelser. Først og fremst når jeg kommer til hallen, til arena. Jeg ser hvor lysene kommer fra. Jeg ser hvordan ringen ser ut. Jeg begynner å visualisere meg, ikke sant? Og så jeg lager ritual. Jeg ser forskjellige ting som jeg skal utføre i ringen. Så alle de tingene der som jeg gjør i ringen, som blir fysisk utført etter hvert. Jeg har allerede gjort det i hodet mitt, sånn at jeg er sikker på det.
Ja. Så alle scenene jeg har utført, og jeg vet hva jeg skal gjøre. Du føler ikke presset når lyset kommer på? Nei. Ingenting? Nei. Du føler bare litt stress, men det er naturlig. Ja, ja. Men det er mange som faller under press. Ja, det er mange som gjør det. Ja. Presset er godt på trening og sånne ting, men når først lyset kommer på, så er det bare... Du vet at du har lagt så mye arbeid inn, ikke sant? Mm. Du vet at du har trent såpass mye, så det er ikke noe som du burde være bekymret over. Det er akkurat som en eksamen, ikke sant? Hvis du har lest godt på universitetet, du har forberedt deg godt, vært på alle seminarer, forelesninger, ok, da er du klar for eksamen. Mm. Men hvis ikke du har gjort det, da stresser du enda mer, ikke sant? Og hvem ser du for om 5 år? Hvem du er hen? Jeg ser meg som en veldig høyt renka proffbokser. Mm. Og jeg ser meg som verdensmester faktisk om 5 år. Ja. Du ser for deg å holde liksom events i Las Vegas, MGM og diverse. Ja. At jeg er på det høyeste nivået. Hvem er din favorittbokser nå? Min favorittbokser i dag er Terence Crawford. Han er fra USA. Mm. Og så har vi Vasil Lomachenko fra Ukraina. Aleksandr Usyk. Utrolig spesiell stil. Mm. Veldig flink. Prøver du å mimikke liker... noen av deg og stil når du bokser? Ja, jeg tar litt av alle. Ja. Jeg liker Mayweather også veldig godt. Mayweather er veldig defensiv. Stilen av bokser. Ja. Er det en spesiell bokser du håper på å møte en gang? Jeg håper å møte Canelo. Canelo Alves? Ja. Jeg håper at jeg rekker å komme på hans era. Han er jo nærmest 30, gjør han ikke det? Han er 30. Han er 30 nå, og du er 24? Jeg er 24. Ja. Ja. Det er 6 år forskjell. Det er jo ikke så galt. Ja. Så jeg har fortsatt litt tid på meg. Du har jo vært, eller snakket med deg før, og du har vært veldig inne i yoga og meditering og diverse sånn. Stemmer. Er det noe du gjør hver dag? Det er noe jeg gjør hver dag. Det er noe som er på morgenen og på kvelden. Ja. Og hva er det? Det er noe som har styrket meg psykisk. Mm. Både psykisk, fysisk og sjelsmessig. Fordi at generelt yoga, det er ikke bare fysiske utøvinger og sånn, og ikke bare fysiske øvelser. Det er noe som er spirituelt også. Man trenger ikke gå inn langt på det heller. Mm. Og man trenger ikke gå inn i selve hinduismen heller, ikke sant? Men det interesserte meg veldig fordi at det lot meg å ta kontroll over mine emosjoner, over mine tanker, over hva som er det indre, over den mentale kroppen. Du snakker om du reiste ned til India for oss. Ja, jeg reiste ned til India rett før OL-kvalifisering faktisk. Mm. Også, det var en veldig risikabel reise faktisk, men jeg klarte meg veldig fint. Ja. Så vi mediterte 4 timer hver dag. Og det var, vi pleier å stå opp klokka 4 på morgenen, og så meditasjon 1 time, frokost og veldig streng disiplin i 2 uker mens jeg var i Himalayas. Og var på faktisk, det var en av de beste livsopplevelsene jeg har hatt. Etter meg da hadde denne middagen sammen i byen, og du snakket om meditering. Ja. Nå gikk jeg hjemme og testet faktisk. Det var veldig beroligende, men det å ikke tenke på noe, og bare fokusere på pusten, det var vanskeligere, jeg trodde. Det er veldig vanskelig, for oppmerksomheten defineres som en ape. Den løper rundt hele tiden, og den leter etter ting som den kan gjøre. Men når du setter deg ned og bare sitter stille, meditasjon er ikke bare at du skal sitte i en spesiell posisjon, at du skal tro at du er en yogi-person eller noe sånt. Mm. Nei, du kan bare sitte her og lukke øynene dine og så bare fokusere på pusting. Mm. Det kalles for meditasjon. Men en gang du lukker øynene dine og du ikke gjør noe, du er bare i det indre, da er du meditativ. For det var det jeg prøvde. Jeg tenkte, nå må du ikke tenke, men så begynner ting å komme opp. Åh, jeg må gjøre det. Jeg må tenke på det. Jeg må fikse det. Jeg må gjøre det. Men det er også en ting som er veldig viktig da, innenfor meditasjon og hva skal jeg si, innenfor ditt liv da. Mm. At alle de tingene som kommer opp, du må fikse de. Du må ikke vente med de da. Så det som sies at, ok, mens du setter deg i meditasjon, at du skal ikke ha noen ting som plager deg. Med en gang det kommer opp en ting, ok, da må du gå opp av meditasjon og så bare fikse det. Ja. Og kommer du tilbake og så mediterer du igjen. Ja, ok. Ja. Mm. Ja. Det er mye ting å fikse. Ja, det er mye ting å fikse. Det er mange ting som kommer til å høre på mitt akkurat. Ikke sant. Du, hva skal til nå for at du skal bli best i verden? Er det noen spesielle ting du sier at det, okay, jeg må bli mer power? Eller er det... Akkurat nå jobber jeg mer med min kraft, min eksplosjon. Ja. Mm. Eksplosiv styrke og utholdende styrke. Mm. For det er det som kreves for at du skal slå flere slags kombinasjoner, ikke sant? På kondis virker det som du hender seg kampene dine. Ja, kondisen er der, men jeg trenger bare litt flere slag. Litt flere slag, Litt flere slag under en kamp, for å bevise dommer at jeg er bedre. Ja. Forstår du liksom, at jeg kan stoppe min motstander for eksempel, eller knocke han ut, ikke sant? Ja. Så det er det som er kravet nå, som jeg har satt for meg. Ellers, alle andre ting er veldig komplekse. Jeg har alt som jeg trenger i forhold til min stil og min psyke, og på det nivået som jeg bokser i. Mm. Det er bare å holde seg frisk, holde seg unna skader, og er på rett vei. Jeg har en god trener, jeg er veldig heldig.
jeg har alle fasiliteter som jeg kan bli best i. Jeg har olympiatoppen som støtter meg. Mm. Jeg trener på Oksa Muay Thai, Kowloon. Jeg har gode sparringspartnere. Jeg har mulighet til å reise på forskjellige treningsleirer. Så det er det beste jeg kan gjøre. Det, sponsorer også jeg har. Mm. Så jeg leter etter flere selvfølgelig. Ja. Og åpner for flere sponsorer, ikke sant? Mm. Så de som har lyst til å samarbeide med meg, jeg er velkommen. Wow. Vi kan samarbeide, ikke sant? Du, helt til slutt så her er noe som heter spørsmål med habanero. Okay. Er det noe du har lyst til å se en liten gave til det her? Dette her er en kjempegod chili. Okay. En habanero. Så ja. Jeg kan ikke mer informasjon enn dette egentlig ikke, men ja. Jeg har smakt på den, og den er veldig, veldig god. Ja. Det som er viktig med den... Er den søt? Hæ? Har du smakt på den? Er den søt? Hvordan smaker den? Den smaker som paprika. Okay. Og så tygger jeg veldig godt, for det er veldig viktig at du tygger at du får veldig mot i magen. Ja. Så. Får man mot i magen? Nei, nei. Nei, nei. Okay. Det er viktig å tygge godt, så er det ikke. Ja. Stemmer. Ok. Kan jeg spise halvparten av den? Ja, jeg bare smaker litt. Ja. Bare ta litt av den. Trenger ikke ta hele. Ja. Den er veldig god. Kanskje litt sterk. Så her... Hva vil du ha sett for nå? Tyson Fury mot Anthony Joshua, eller McGregor mot Floyd 2? Hva hadde jeg sett? Ja. McGregor mot Floyd 2, det hadde vært bare sirkus. Ja. Igjen. Hvordan, hva hadde du gledet deg mest av i kampen? Joshua, egentlig. Joshua, jeg vil se utvikling på Joshua. Wilder, han føler han er ute nå etter den kampen han hadde sist? Nei, han er ikke ute. Nei. Jeg tror han jobber med seg selv, ja. Fordi han mangler og... Han ble dominert. Mm. Oh, virkelig? Ja, han er litt sterk. For en skala fra 1 til 10, med Douglas. Ja. Hvis du tenker på amatørnivå, hvor god var egentlig han da jeg gikk og trente hos deg? Du? Ja. Jeg synes du var god. Du kunne blitt mye bedre. Du var god. Men, hva skal jeg si? Det er vanskelig i begynnelsen. Ja. 9. Fra 1 til 10. Ja, 10. Ja, fra 1 til 10. Jeg skal ikke si 10, nei. Nei, det skal du ikke få. 9 da. 4. Det er det verste jeg har hørt. Du får 4, nei. Det er det verste. 4. Mm. På et amatørnivå. Men amatørnivå, det er jo det beste du kan få. Ja, det, det er jo mye bedre enn proboxing, egentlig. Ja, bare du. TV, sjakk eller fotball? Sjakk. Ser du noe på sjakk? Ja. Jeg liker å spille sjakk selv også. Gjør du det? Du må ta en kampen da. Ja, vi må ta. Ja. Vi må ikke. Hvis en flodhest hadde falt ned i et hål, så ville du fått den opp igjen? Hvis et... En flodhest, vet du hva det er for noe? Mm-mm. Ikke? Mm-mm. Elefanter. Mm. Mm. Hvordan hadde jeg tatt den opp igjen? Ja. Er den våken liksom? Ja. Fall ned, du er der, og så har du... Skal du få opp den elefanten for hålet, så ville du tatt på dette. Det er vanskelig spørsmål, egentlig. Ja, vi kan ta neste spørsmål. Ja. Og helt til slutt, kan du nevne 5 samarbeidspartnere i Sørporten? 5 samarbeidspartnere i Sørporten? Mm. Jeg vet om Per Hagen. Mm. Jeg vet om... hva skal jeg si nå? Det var en elektrofirma. Mm. Rolfs Elektro? Nei? Jo. Ja. Også bare... Matfirma, matbedrift. Mm. Maxi Catering. Ja. Så har vi 3. Ja. Så har vi MG Boxing. Åh, fine. 4. Ja. Mm. Siste. Siste var... la meg tenke litt. Det var... chip tuning, noe sånt. Ja. Nei. Agder chip tuning. Ja. Så da har vi 5. Veldig bra. Tusen takk for at du kom. Bare hyggelig.